Vi skal stå på vår Bibel og lese i 2. Peters brev. 2. Peters brev, det første kapittel, og der leser vi vers 19. 2. Peters brev, det første kapittel, vers 19. Og der står det slik: Dess fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel i akte på. Det er som en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Så ber vi, Herre, om din nåde, vi ber om din visdom, og vi ber om at du vil få tale til oss, gjøre ordet ditt levende, og la den enkelte som er kommet inn her på huset, på Vegårshei, få merke din og dine fottrinn imellom oss. Amen. Dess fastere har vi det profetiske ord. Og da er det viktig å understreke at Bibelen er ikke bare en historisk bok. Mange av de som studerer teologi etter flere år og kommer ofte ut bare med bildet av den historiske Jesus. Men Bibelen er ikke bare en historisk bok, den er en mektig profetisk bok. Og tegnene på at Jesus skulle komme første gang, de var veldig tydelige. Og vi ser tegnene på at han skal komme igjen i dag, de er veldig tydelige. Og da er det viktig å være klar over at når det gjelder vitenskapen, så vet du det tok vitenskapen tusener på tusener av år før de oppdaget det som Bibelen talte om. For i mange tusen år så trodde de at jorda var flat, og at jorda ble holdt oppe med noen veldige støtter. Men Jobb skriver i boka til Jobb, så står det: han henger jorden på intet, står der. Og dette tok det vitenskapen tusener på tusener år før de oppdaget at Gud hadde hengt jorda på ingenting. Og nå skal du få 3-4 fine punkter av meg, bare enkelt. Gud skapte ut av ingenting. Han talte, og det skjedde, han bød, og det sto der. Og så henger han jorda på ingenting. Og så frelser han det som ingenting er. Og det var en eldre dame som var nyfrelst og sa: ingenting, Gordon, jeg tror jeg bare er et ett-tall. Så sier jeg: du er ikke så mye som et ett-tall, du er bare et null, sa jeg. Det var ikke mye, sa hun. Nei, det er ikke mye. Det er bare en som er en ener. Men når det kommer mange nuller etter det ett-tallet, da blir det en veldig verdi. Han skapte ut av ingenting, han henger jorda på ingenting, han frelser det som ingenting er, og så bruker han det som ingenting er. Det er derfor det er viktig å komme på nullpunktet, hvor du ser, uten han kan du ingenting gjøre. Når Gud skulle ta ut en fugl blant fuglene, så var det ikke kongeørner, men det var duen. Når Gud skulle ta ut et dyr blant dyrene, så var det ikke bjørnen eller den norske elgen. Det var lammet. Når Gud skulle ta ut et tre blant trærne, så var det ikke den flotte kongebjørka som vi er så stolt av. Men det var tårnebusken. Når Gud skulle ta ut et folk blant folkene, så tok han ut det absolutt minste, jødene. Hva sier han i 5. Mosebok i det 7. kapittel, vers 6? Deg har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorden til å være hans eiendomsfolk. Og så sier han: ikke fordi det var større enn alle andre folk fant Herren behage dere, men dere er de minste av alle folkene. Så jødene, ut ifra Guds ord, er regnet for de minste av alle folkene. Men dette lille folket er det Gud selv har tatt ut. Og da er det viktig at du har det veldig klart for deg at når det gjelder jødene, så er jødene
det eneste folket som har fått løfte om land i Bibelen. Og jødene er det eneste folket som fikk løfte om en frelser. Ikke vi hedninger. Og det er viktig at du er klar over. Og så ser vi da, den tiden som vi i dag er inne i, så ser vi hvordan mange av profetiene oppfylles rett for våre øyne, og vi er kommet inn i det som Bibelen taler om, endetiden. Og vi ser endetidsbegivenhetene, de ser vi nå tydelig på mange områder. Og jeg vet ikke om du er klar over, Bibelen løfter fram mange tegn. Den løfter fram antikristelige tegn. Den løfter fram jordskjelvets tegn. Den løfter fram tekniske tegn. Den løfter fram militære tegn. Den løfter fram hungerens tegn. Den løfter fram etiske og moralske tegn. Og når vi ser nå hva vi opplever i vårt kjære fedreland på det etiske og moralske området, da bør vi skjønne hva den profetiske klokke er. En av de mest respekterte amerikanere i hele verden, som har vært det i løpet av de i alle fall siste 50 årene godt og vel. Han lever enda. En mann i dag på 96-97 år. Han heter Billy Graham. Og Billy Graham har jo vært den store vekkelsesforkynneren som har fått være med og lede millioner til Jesus. Han ble spurt for 2-3 år siden, tror du Jesus kommer snart igjen? Han nevnte ikke Israel. Han nevnte ikke Antikrist. Han nevnte ikke mange av disse forskjellige tingene. Men han sa, når han fikk spørsmål, tror du Jesus kommer snart igjen? Da sier denne gamle Herrens tjener, som har stått der så tydelig gjennom mange år, så svarer han, det må han. Jesus må komme snart igjen. Og så sier han, når jeg ser det etiske og moralske forfallet i Amerika, når jeg ser det etiske og moralske forfallet i Europa, da skjønner jeg hva den profetiske klokke varsler. Hvem skulle ha trodd at den tiden vi er inne i dag, hvor du leser både i Matteus 24, du leser om i Lukas 17, hvor Jesus sier, kom, Lot i hu. Hvem skulle ha trodd når Jesus sier, som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. Og vi kjenner smerte, og jeg kjenner smerte når jeg tenker på, for jeg sto i Trondheim og hadde møter oppe i Misjonssambandet i Trondheim. Den helgen kirkerådet var samlet der oppe og vedtok at de gikk inn for å vie enkjønnede. Da kjente jeg smerte. Men, som jeg har sagt de siste 5-6 årene, jeg har sett den utviklingen, så har jeg sagt at vi som hører til lavkirkeligheten og frikirkeligheten, vi kan ikke slå oss for vårt bryst og si, ja, det er den norske kirke. Dette er på full fart inn både i lavkirkeligheten og i frikirkeligheten. Dette er et endetidstegn som Bibelen ber oss å forstå. Og når vi ser disse tingene, så skal du være klar over hva Peter sier. Han sier det at Gud satte Sodoma og Gomorra til et tegn i endetiden. Et varsel. Og det er jo dette vi ser veldig tydelig i dag, og da bør vi skjønne hva den profetiske klokke er. For å si litt om det som rører seg i dag i Midtøsten. I går i Israel, så sto Israel i går helt stille i 2 minutter, for det var markering av Holocaust-dagen. Og da i Israel så er det sånn at når de har Holocaust-dagen, så midt på dagen
når sirenene lyder, da stopper all trafikk. Og de går ut av bilene, og de står i stram gevakt med bøyd hode og minnes de 6 millioner som ble tatt liv av. Situasjonen i dag i Midtøsten er at Israel har i dag 150 000 raketter rettet mot seg fra landene omkring. Og når du kommer i dag til Israel, det første du merker når du kommer til Israel, er ikke frykt, er ikke engstelse. Men når du kommer til Israel og setter bena der på israelsk jord, vet du hva det første du merker? En veldig fred. Jeg har vært der nede 45 ganger. Hatt med meg et ganske stort antall gjennom de årene av nordmenn ned til dette landet. Og jeg har hatt med meg mange ikke-kristne. Og de har blitt kristne, en god del av de som har kommet med ned til Israel. Jeg har hatt med meg mange som har blitt spandert av besteforeldre eller foreldre, ufrelste barn og ufrelste barnebarn, og så skulle ikke skuffe hverken mor eller far eller bestemor eller bestefar, og så har de reist ned. Og så har jeg sett på de første dagene har de gått med skuldrene så høyt og kikket seg rundt overalt, og etter et par dager så har jeg sett hvordan skuldrene kommer ned, og så sier de til meg, det er jo ikke farlig her. Nei, det er ikke det, sier jeg. Men det vi hører ofte av norsk media gjør at mange, når de tenker på Israel, så tror de at det er bare krig og elendighet. Men ofte når media vinkler ting, så har jeg vært i nabogata i Jerusalem, og så kan det ha vært et lite sånn intermesso, og så er TV der med en gang. For Israel er det landet i hele Midtøsten hvor TV og journalister og media har lov til å være, og de har lov til å kritisere Israel så mye de vil, men de tør ikke reise ned til Saudi-Arabia. De tør ikke reise inn i Syria. De tør ikke reise til Jordan og referere fritt. Men Israel er det mest demokratiske landet som finnes i hele verden. Og hvordan kan jeg si det? Jo, dette landet har 2 små partier. Ingen av de har 4 arabiske partier i Knesset i Israel. Og de har alltid vært små, disse små arabiske partiene. Men de slo seg sammen. Og de sitter i dag med 20 representanter i Knesset. Og 2 av disse arabiske partiene har på sin agenda Israel skal bort. Hadde vi ville hatt sånt i vårt storting? Alt er annerledes med Israel i forhold til andre nasjoner. Og det som gjør dette landet spesielt, det er at det er fra dette folket og i dette landet som Jesus vandret. Det er derfor du kan begynne oppe på Golan, og så kan du gå ned igjennom, helt ned, og komme nedover mot Juda, Samaria og Juda. Overalt så kan du bruke Bibelen, og du kan bruke Bibelen i hele Israel. Men når det gjelder Jesus, så beveget han seg jo der oppe i Galilea. Han var i Samaria, og han var i Judea. Storparten av Jesu virksomhet, den foregikk der oppe ved Genesaret. Rundt Genesaretsjøen var mye av Jesu virksomhet som foregikk. Og derfor når du kommer til Israel, så kan du bruke Bibelen, og så kan du lese, her skjedde det, her leser vi om det. Her var det dette underet skjedde, her var det dette ble oppfylt. Så du skjønner, dette landet, der har Gud satt sitt tydelige merke på. Og vet du hva Gud sier når det gjelder dette landet? Han sier, det er mitt land, sier han. Han sier det er et land som hans øyne hviler på dette landet fra årets begynnelse til årets ende. Og så opplever vi at den situasjonen som Israel er i dag, med landet Iran som har på sin agenda at den første atomarsenalet de har klart, det ønsker de å sende mot Israel. Men vet du hva jødene gjør da? De bruker Bibelen. Og når det er vanskelig, når terroren rammer, det er veldig vanskelig, og de er truet,
da bruker de Bibelen. Og hva siterer de? Jesaja 54, vers 17. Ingen av de våpen som blir smidd mot deg, skal ha fremgang. Det er mange som sier det at Israel må gjøre noe med Iran. Men det kan jeg si, jeg tror ikke det er Israel som skal gjøre det. Gud skal gjøre det. For det står i Jeremias 49 at han skal knekke Elams bue, deres beste våpen. Og Elam er jo en del av det som er dagens Iran. Og du vet, når det gjelder Iran i dag, så ruster de veldig opp med hjelp av russiske vitenskapsmenn, og situasjonen i dag i Midtøsten er veldig turbulent og vanskelig. Og så er det mange som tror, og mange som sier stadig, ja, sier de, problemet i Midtøsten, det er problemet mellom jøder og palestinarabere. Det er en løgn. Problemet i Midtøsten er 1400 år gammelt. Hvilket problem er det? Det er problemet som heter sunni og shia muslim. Det er problemet. Hva er forskjellen på sunni og shia? Det har med etterkommerne, arvingene, som skulle overta etter Muhammed. Det var noen onkler som ble utpekt, og så var det noen andre slektninger som ikke var fornøyd med det. Og så fikk du sunni-muslimer, og så fikk du shia-muslimer. Og hva er det med disse to gruppene innen islam? De har stått hverandre imot gjennom mange, mange år. Og gjennom 1400 år. Sunni, 85% av verdens muslimer er sunni. 15% av verdens muslimer er shia. Og denne konflikten mellom sunni og shia, den har vart i 1400 år. Men denne konflikten mellom sunni og shia, den var det Gud selv talt om. Sa Gud noe om denne konflikten? Ja, han gjorde det. Du skjønner, når Abraham fikk en sønn som het Ismael, da sa Gud noe om denne sønnen. Han skal være et vilt asen. Det var det Gud sa om Ismael. Og så sa han noe mer om Ismael. Han skal være imot, sa han, sine brødre. Og hvis du studerer historien, så vet du at i 1400 år har araberverden vært innbyrdes uenig på grunn av hva Gud sa om Ismael. Hadde den arabiske verden, som er i dag en antall på 350 millioner, hadde de kunne vært innbyrdes enig, hadde de vært en verdensmakt. Men fordi Gud sa om Ismael, han skal være et villasen. Og du skjønner, lenge før staten Israel ble gjenopprettet i 1948, så var det vill konflikt i den arabiske verden. Det er bare en ting som samler den arabiske verden. Vet du hva det er? Jødene skal bort. Men hør, hva er det der står så veldig fint i Amos, det siste 9. kapittel, vers 15. Der sier Gud, jeg skal plante dem i deres land, og de skal aldri mer rykkes opp av det landet jeg, Herren deres Gud, har gitt dem. Så du skjønner, Herren han våker over sitt folk, og han våker over sitt ord. Det er derfor, når du leser i Lukas 21, så står det i vers 29, se på fikentreet. Og Israel blir sammenlignet med et fikentre, det blir sammenlignet med et vintre, og det blir sammenlignet med et oljetre. Når han sier se på fikentreet, så vet du, Israel er bildet på fikentreet. Det taler Hoseas veldig tydelig om. Men så sier han se på fikentreet og alle trær. For du vet, etter staten Israel ble gjenopprettet i 1948, så er det mange land og nasjoner som har fått sin suverenitet tilbake. Og så vet du, når det gjelder Israel, hva er det med dette lille landet? Jo, han sier noe der i Esekiel 38, så sier han det slik, det er et folk som bor på jordens navle. Legg merke til det uttrykket, et folk som bor på jordens navle. Hva er det lille barnet får næring ifra i mors mage? Det er navlen. Og navlen er et midtpunkt. Og du skjønner, dette folket
er det vi har og står i gjeld til. For Jesus, han var jøde. Er du klar over det? Bibelen er skreven av 40 menn. 39 av de som skrev Bibelen, var jøder. En var hedning, legen Lukas. Og så er det viktig at du er klar over, når det gjelder dette lille landet, Israel, så taler Bibelen om det skal være i fokus i endetiden. Når det gjelder profeten Jesaja, Jesaja-boken er regnet for å være en av de helligste bøkene for jødene. Men Jesaja-boken pleier å si det er Bibelen i miniatyr. Bibelen består av 66 bøker. Jesaja består av 66 kapitler. Gamle testamentet består av 39 bøker. De 39 første kapitlene i Jesaja, vet du hva de heter? Domsboken. Nytestamentet består av 27 bøker. De 27 siste kapitlene i Jesaja, de heter Trøsteboken. Og når du leser da i Jesaja i det 40. kapittel, så begynner han slik: Trøst, trøst mitt folk, tal vennlig til, sier deres Gud. Og så sier han: tal vennlig til Jerusalem, og rop til henne at hennes strid er endt, at hennes skyld er betalt, at hun av Herrens hånd har fått dobbelt for alle sine synder. Det står, og der begynner trøsteboken med. Og så skal du huske på at jødene, de har jo vært forfulgt opp igjennom. Og jødene, de ble stadig, fikk de høre opp igjennom: dere er Kristusmordere. Det var dere som tok livet av Jesus. Men vet du hva? Det er også en løgn. Det var ikke jødene som tok livet av Jesus. Det var romerne, dagens italienere, som tok livet av Jesus. Men når jeg har sagt det som jeg sier, det var ingen som tok liv av Jesus. Han gav sitt liv for oss. Men det var både jøde og hedninger som var årsaken til at han lot seg spikre og henge på et kors. Og da er det jødene har vært forfulgt opp igjennom. Og de har fått høre. Det fikk de høre før siste verdenskrig. Og de fikk høre det etter siste verdenskrig. Gud er ferdig med dere. Men hva er det Jesaja sier i det 41. kapittel? Han sier: du Israel min tjener, Jakob som jeg har utvalgt, sier han, etling av min venn Abraham. Jeg tok deg ved hånden, hentet deg fra jordens ender, kalte deg fra dens ytterste kanter, og jeg sa til deg: du er min tjener, sier han. Jeg har utvalgt deg og ikke forkastet deg. Kan du tenke så tydelig? Og så har vi det kjente verset i vers 10. Og dette ble talt direkte til jødene. Og da skal du være klar over, husk på jødene, hva de hadde gått igjennom av konsentrasjonsleirer. Alt av lidelser under siste verdenskrig. Og hva står da? Frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig om, for jeg er din Gud. Jeg styrker deg, hjelper deg, og holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Og så sier han i vers 11, en advarsel til oss. Se, de skal bli til spott og skam, alle de som harmes på deg. De skal bli til intet og gå til grunne, de menn som tretter med deg. Og så sier han noe veldig interessant i det 43. kapittel. For du skjønner, når staten Israel ble gjenopprettet i 48, så sier bibelforskerne, nå vil vi oppleve å se at det kommer til å reise jøder tilbake fra mange land og nasjoner. Ja, da var de som tok i og sa, i alle fall fra 40 nasjoner. Og da ristet mange på hodet og sa, det går ikke an, det har aldri skjedd før. Men hold deg fast. I dag er det vendt jøder tilbake til Israel
fra 150 nasjoner i verden. Vet du hva det er? Et under. Og da vil jeg si til deg, det er jødene som skal fullføre misjonsoppdraget. Og det var en jøde som sa til meg, messiansk jøde som sa til meg i fjor, husk på det, sa han, at vi er kommet tilbake fra all verdens nasjoner. Vi kjenner kulturene, og vi kjenner språket, sa han. De fleste jøder i Israel snakker 6 og 7 forskjellige språk. Vi er velskikket, sa han, til å være med og fullføre misjonsoppdraget. Og så sier han her i Jesaja 43, så sier han slik, ifra vers 5, fra Østen vil jeg la din ett komme. Hvem er Østen? Det er Asia. Fra Vesten vil jeg samle deg. Det er USA, Kanada. Så sier han, jeg vil si til Norden. Hva er Norden? Det er tidligere Sovjet. Gi dem hit. Og til Syden, hold dem ikke tilbake. Hvem er Syden? Det er araberlandet. Er du klar over, i den arabiske verden så var det over nærmere 1,2 millioner jøder i araberlandet. Hvor mange jøder er det igjen i dag i de arabiske landene? De fleste arabiske landene i dag er rensket for jøder. Og de snakker i dag at i noen av de arabiske land er det et sted mellom 5 og 8 000 jøder tilbake. Hvor er de henne? De fleste er kommet tilbake til landet Israel. Og det er jo veldig interessant når du kommer ned og så hører vitnesbyrdene. Og i Israel er jo de fleste etiopiske jødene kommet tilbake. Og det var en flyver som er pensjonist i dag. Han jobber på noe som heter Sela. Og Sela, det er en organisasjon som hjelper nye immigranter, og hjelper de som hadde gått igjennom, kanskje gjennom mistet en mor eller far i terroranslag, så er Sela helt enestående. Men så sier denne flyveren, jeg var med og fløy 15 000 jøder, en av flygerne, tilbake fra Addis i Etiopia og tilbake til Israel, i den store operasjonen Salomo. I flyet som jeg hadde, så hadde vi tatt ut alle setene, og de måtte sitte på gulvet. Vi presset inn 800, og når vi landet i Israel, så var vi 803 sånn, for de hadde 3 fødsler ombord. Men så sier han, når vi landet der nede, de fleste av disse etiopiske jødene var jo analfabeter. De hadde aldri sett et fly før, men de hadde lest i Jesaja, og de hadde lest i Moseboka, at de skulle komme flyvende som duer tilbake til landet. Og så sier han, når vi landet på flyplassen, så sprang de sprekeste ungdommene, hoppet opp og satte seg på vingen. Og vi hadde det svareste strevet, sa han, for å få de ned, for å forklare de, der kan ikke sitte her. Og så sier han, så hadde vi flydd et par timer, hadde vi vært i lufta, og så kjente det lukta røyk. Og han piloten sprang ut. Der var det noen gamle damer som hadde samlet kvister og tent opp et lite bål der inne de skulle lave mat. De hadde ikke greie på hvor farlig det var, sa han, og vi fikk slukka dette. Men Israel er en smeltedigel. Når du ser de høyskolerte, mange russiske og amerikanske jøder, og mange av de som kommer fra Afrika, som er analfabeter, var at de har klart å så blande dette, og midt i dette landet, så har de lært seg språket, tatt utdannelse, og så vokser det og spirer og gror. Er alt smertefritt i Israel? Nei, det skal jeg si, det ikke er. Men dette landet har Gud gitt noen konkrete løfter til. Han har sagt at dette landet skal de vende tilbake til. Dette landet skal de være med å bygge opp og gjøre det til. Og hva skjer når du kommer ned i dag i ørken?
Da opplever du bokstavelig hva Esekiel 36 sier. Ørkenen blomstrer, det er blitt som en Edens hage. Israel er det eneste landet som fordriver ørken. Og når du kommer ut i ørken, så ser du flotte plantasjer. Og så sier en av guidene, så sier han det. Her ser du araberne har sine plantasjer med dadler. Men de klarer bare å få 20-25 kilo per tre på sine daddelpalmer. Der borte ser du jødene har sine daddelområder. De får opp mot 180 kilo på hver palme. Ja, hva er forskjellen på det da, seg? Det har med vanning, det har med interessen, og her ligger Israel i fremste linje. Men jøden er veldig raus, for de lærer araberne til å være med å dyrke. Og de er raus. Og jeg var på Sjore Sedek sykehus, og Sjore Sedek, det betyr rettferdighetens porter. Der jobber 50 forskjellige nasjonaliteter der på det sykehuset. Og Sjore Sedek sykehus er det eneste sykehuset i Israel, hvor de sier, her tar vi ingen abort. Vi er ikke satt til å ta liv, her er vi satt til å berge liv. Når du kommer inn på det sykehuset, i gang av møter du. Se, han sover ikke og slumrer ikke, Israels vokter. Så står det på en annen vegg, stå på veiene og se, stå på stiene og se hvor veiene til Herrens hus går. Kommer du inn på hjerteavdelingen, så står det bibelvers, han som gransker og ransaker hjerter og nyrer. Kommer du inn på barneavdelingen, så leser du, så står det Salme 139, da jeg bare var foster, så dine øyne meg. Et fantastisk sykehus. Og så sier han informasjonsdirektøren, han snakker dansk, så sier han, her på sykehuset har vi de fremste ekspertene i hele verden. Her oppdager vi nye operasjonsteknikker. Her oppdager vi stadig nye måter vi kan behandle pasienter på, og vi oppdager nye medisiner vi kan bruke, og vi ligger i fremste linje. Og så sier han, når vi oppdager dette, så sitter ikke vi og sier, ja, dette her skal vi holde godt på. Nei, vi pøser det ut til all verdens institusjoner som vil gjøre seg bruk av dette på sykehusene omkring i verden. Og så sier han, allerede nå opplever vi hva Jesaja sier, fra Jerusalem skal lov og rett utgå, sa han. Vet du hva jeg sa da? Halleluja, sa jeg. Og han sa amen. Du vet, halleluja, det er et jødisk uttrykk. Det kommer av ordet juda, og ut av ordet juda har du ordet jøde. Og hva betyr juda? Det betyr lovprisning. Amen er et jødisk uttrykk som betyr det er sant, det står fast, det skal skje. Fader vår er en jødisk bønn. Og sånn kunne vi ha tatt det ene etter det andre. Så du skjønner, når det gjelder dette folket og dette landet, så har Gud knyttet så mange rike løfter til dette folket og til dette landet. Og så har vi på Gaza Hamas, som stadig er ute etter å gjøre det vanskelig for Israel. Og hva er årsaken til at det er vanskelig på Gaza? Det er Norge, med Oslo-avtalen. Før Oslo-avtalen så reiste jødene der på Gaza, og der på Gaza var det 21 bosetninger med det beste jordbruket, økologiske jordbruket i hele Midtøsten som jødene hadde der på Gaza. Og når de ble hevet ut, hva skjedde? Araberne raserte alt sammen. Og bare de 3-4 siste dagene så har Israel, for de har fått veldig avansert teknikk, har de oppdaget 2 nye tunneler som Hamas driver og bygger 30 meter under jorda. Bygger de og hadde kommet langt inn på israelsk territorium. Men Israel har nå et følsomt system som har kostet de 1 milliard å utvikle. Og de har tatt disse 2. Og hva gjorde Hamas da? Da begynte de å sende raketter
for å få oppmerksomhet. Så du skjønner, situasjonen i Midtøsten, hva handler den om? Den handler om en åndskamp. Og jeg vil avslutte og understreke for deg, det er 3 områder som djevelen setter inn på i dag, som aldri før. Det ene området han setter inn på, det er Israel. Og hvorfor setter djevelen så inn på å ødelegge Israel? For det er jødene som stadfester Bibelen. Og nå skal jeg stille det helt på spissen. Jeg liker å sette ting på spissen. Og vet du hvorfor det? Det du setter på spissen, det står veldig trygt. Hadde jødene blitt radert ut ifra landet, så kunne du og meg ha tatt Bibelen og lagt til side og sagt, den har tatt feil. Men Bibelen talte om 2 ganger skulle dette folket ut av landet. Den ene gangen, når de ble fordrevet til Babel, der skulle de være 70 år. Den andre gangen talte Jesus om. Derfor er jødene kommet tilbake til landet for å bli. De skal ikke ut. Det andre området som djevelen setter inn på i dag, det er menigheten, kirken, Guds menighet. Hva er menigheten? Det er sannhetens støtte og grunnvoll. Og nå skal jeg sette litt mer på spissen. Skal en kirke, en menighet, være sannhetens støtte og grunnvoll, da må vi stå på sannheten. Så hvis en kirke og en menighet sier at det er greit at 2 menn får gifte seg, eller 2 kvinner får gifte seg, da er en kirke og en menighet ikke lenger sannhetens støtte og grunnvoll. Det tredje området djevelen setter inn på i dag, det er hjemmene. Og hvorfor er hjemmene så viktig? For hjemmene er ryggraden i samfunnet. Og svikter ryggraden, da blir holdningene borte. Vet du hva? Jeg tror vi er inne i en tid, og jeg bare nevner for deg, og så kan du ha det i tanken. Israel har nå, i disse dager, hatt landet i 68 år. Om 2 år er det 70. 70-tallet er meget interessant. De var 70 år i Babel. 70 er et merketall i Bibelen. Og jeg tror de 2 årene som ligger foran nå, vil vi oppleve presset på Israel, presset på kirken, menigheten, presset på hjemmene, bare bli mer og mer intensivt. Hva er viktig da? Da er det viktig å gjøre bønner og forbønner og be til Gud for folket vårt og landet vårt. Vi har aldri vært i så behov som i dag av menn og kvinner som vil stille seg i gapet, stille seg på muren og be for folk og land. Hør, vi er inne i en skjebnetid. Jeg skal gå inn for landing, men det du har hørt nå var egentlig bare en innledning. Nå hadde jeg lyst til å begynne å preke. For vet du hva? Jeg tror Norge er inne i en skjebnetid når det gjelder vår grense nord. Øverste sjefen for sjøkommandoen sa for en måned siden: jeg sover ikke lenger godt om natta når jeg ser hva Putin har rustet opp nordpå, og vi er ikke i stand til å forsvare våre grenser, sa han. Jeg sier ikke dette for at du skal kjenne noe frykt og uro, men jeg sier i forbindelse med at vi nå snart skal synge: ja, vi elsker dette landet.
Men så synger vi også: vil Gud ikke verja by og land, så kan vaktmann oss ikke trygge. Israel er en maktfaktor i Midtøsten fordi de er en sterk våpenmakt. Men er det noe, og han sa det en av generalene, som jeg synes var veldig flott: vi har noe av det mest avanserte av våpen, men sa han, for meg som øverstkommanderende, så er det ikke våpnene våre vi kan forsvare oss med som er det avgjørende. Det er at Israels Gud har sagt, han sover ikke og slumrer ikke. Det er han vi må sette vår lit til. Det er han som skal få det siste ordet, og det er han vi er avhengig av. Og det er himmelens Gud vi er avhengig av også i vår nasjon. Derfor vil jeg si, avslutte med det jeg begynte: dess fastere har vi det profetiske ord som Bibelen legger oss på hjertet. Gi akt på det, så vi skjønner tiden. Jeg ber, Herre, om at du vil få holde eftermøte med oss. Du vil få tale til oss. Du vil få vekke oss for den tiden vi er inne i. Vi ser de mørke skyer over vår nasjon. Vi ser hva som rører seg. Og vi ser også likegyldigheten som har lett for å snike seg inn. Hjelp oss, Herre, at vi forstår tiden. Og jeg ber, etterjag oss og ransak oss når vi går ut av møtet i kvelden, sånn at vi kjenner nøden legge seg ned over oss for nasjonen vår, for de som skal styre og lede. Og vi ber derfor, Herre, vi trenger et væromslag over landet vårt. Si nåde til Norge.